Der kom den, ja. Da skal vi starte opp med å se på en av rutinene her, og her ser vi jo at den samme hovedindelingen. Skal vi se, det er en eller annen plass gardin som kommer inn her. Hvis det ikke er gardiner som kommer inn, sola kommer inn her. Spørsmål til med den foran der også. Du når det, ja. Takk skal du ha. Hjertelig takk. Her ser dere at det er akkurat samme som går igjen, sant? Bestilling, mottak av varer, mottak av inngående faktura, bokføring av inngående faktura, betaling etterpå. Og her står det, varer bestilles etter behov fra lagerstyringssystem. Innkjørssjefen fyller ut og bestiller, signerer bestillingsseddelen i 3 eksemplar. Original og 2 kopier. Originalen til går til leverandøren, en kopi til eget arkiv i innkjørsavdelingen. Og en kopi stiftet sammen med en kopi av pakkseddelen senere. I det senere år har selskapet kun benyttet en leverandør av plåstråstoff. Årsaken er at leverandøren tilbyr varer med god kvalitet. Ja, litt synspunkt på det siste. Altså, benytte en leverandør. Årsaken er at leverandøren tilbyr med god kvalitet. Det er jo greit nok i seg selv, men dette med å trimme leverandørene er faktisk ganske viktig. På en måte at du ikke bare godtar en leverandør fra år til år, men innimellom da kanskje innhente nye anbud for å presse ned prisene. Jeg jobbet jo 3 år i Jordan tannbørstefabrikk, eller økonomiavdelingen her. En ting jeg husker det, så var at vi fikk en ny økonomidirektør da. Og noe av det første han gjorde, og det her er jo, ja, det var på begynnelsen av 80-tallet, så det er mange år siden. Noe av det første han gjorde, det var at han syntes forsikringen var dyr da. Så tok han og innhentet tilbud fra flere forsikringsselskap. Og det endte med at årspremien for Jordan gikk ned med 40%. Altså hvis han fra før var 1 million, så gikk han ned til 600 000. Og det var mye penger den gangen. Han hadde bare ved å gjøre det der, så han sparte inn første årslønna si. Og da det gamle forsikringsselskapet satt der og melket. Og derfor bør du, også privat, nå er jo folk mye mer bevisst sånne ting, også privat, for det står jo senest i dag, så tror jeg det står i overskrift om at du kan spare 1000 lapper på forsikring og bytte selskap. Men det samme gjelder jo andre leverandører også, sant? Må trimme leverandørene, og det er klart at det er jo noen kjeder er jo flinke til å gjøre dette nesten for langt da. Jeg tror, og nå kjenner jeg ikke dette tallene, men jeg tror for eksempel Rema er jo flink, innmari på en måte, henter jo mye for dette med, de er sånn stor kunde, og for liksom presset kanskje leverandørene sine ganske langt da. Ja, ok. Så vi ser, hvis vi går ned her da, så ser vi det samme her. Så starter punkt 1, romertallet 1, bestillingen 3 sedler. N beholdes, N går jo til leverandøren, og N beholdes i innkjøpsavdelingen, og N den andre også da. Skal vi se hva skjer med den sammenholdes med pakkseddelen. Ved mottak av varer kontrolleres lagermedarbeideren mottatte varer nøyaktig mot antallet hendet pakkseddelen. Deretter signeres pakkseddelen, som finnes i en original og en gjennomslagskopi. Originalen brukes som grunnlag for registrering i lagersystemet, mens kopien går til innkjøpsavdelingen, hvor den stiftes sammen med den ene kopien av bestillingsseddelen. Ja. Her altså, mottas varene, punkt 2. Nei, det var pakkseddelen. Jo, mottak av varer. Mottak av varer, ja, punkt 2. Det han gjør da, matcher pakkseddelen som kommer herfra. Unnskyld, bestillingsseddelen. Matcher den også, den går hit, ja. Matches med pakkseddelen. Og pakkseddel nummer 1 og 2, den ene går til føring i lagret. Og den andre går tilbake hit, ja, og matches mot bestilling. Og joines sammen med bestillingen. Og så kommer det viktigste punktet her, nemlig mottak av inngående faktura. I postmøtet fordeles selskapets post. Alle inngående faktura går direkte til innkjøpssjefen, som godkjenner og signerer alle inngående faktura. Før han godkjenner den enkelte fakturaen, sjekker han at det finnes en signert pakkseddel på den aktuelle leveransen. Når fakturaen er signert, sender han den til regnskapsavdelingen. Her er hans signatur. Og når han gjør det, så matcher han mot arkivet, som inneholder både bestillingsseddel og pakkseddel. Signerer den, og så går den til bokføring her i regnskapsavdelingen. Bokføring av faktura, bokføring etter hvert som de kommer inn gjennom selskapets internpost.
Det har forekommet at faktura som ikke har vært signert av innkjøpssjef, har blitt bokført. Betaling av inngangsfaktura holdes utenfor her. Ok, her var det noe lekkasjer, for å si det sånn, og som gjør at vi må stoppe opp litt og se på en del viktige punkt. Her står det at det har vært forekommet tilfeller der inngangsfaktura som ikke har vært signert, har likevel blitt bokført. Det er jo en farlig svakhet. Det undergraver jo hele internkontrollsystemet hvis det er sånn at en person kan komme inn, altså innkjørssjefen skal godkjenne alle inngående fakturer, så kan en person komme inn på siden her og levere en inngående faktura og få den godkjent. Eller få den bokført, mener jeg, ikke godkjent, men bokført for siden av. Da er jo hele systemet ikke til å stole på. Så jeg tror jeg har satt opp noen viktige punkt under der, kanskje litt lite skrift her da, men litt større hos dere. Skal jeg se. Kan jeg prøve å kjøre den opp litt da? Ja, det holder faktisk det. Og her står det at kun det viktige, altså viktige, jeg har satt opp til sammen 8 viktige punkt, og det ene er at kun inngående faktura som alle er attestert i henhold til instruks, må bokføres. Altså at det ikke må være noen lekkasjer der. Et annet viktig punkt, det er at ved godkjenning av inngående faktura attesteres mot pakkseddelen, noteres det på pakkseddelen at nå er faktura kommet for denne pakkseddelen. Eller det som er enda bedre, og som kanskje er minst like vanlig, det er at i det øyeblikket du har en pakkseddel, du har en inngående faktura, så sjekker du at pakkseddelen er der, og i det du sender den for bokføring, så stifter de sammen, tar ut pakkseddelen, og så går den videre til bokføring. Hva skjer da hvis det kommer nok en inngående faktura på den pakkseddelen? På den pakkseddelen, ja. Altså en falsk faktura, en dobbelt faktura. Jo, du fikk ingen pakkseddel som den kan matches mot, og dermed så avslutter du dobbeltfaktureringen. Tidligere så brukte jeg å ha et oppslag fra Kværner i sin tid, hvor det viser seg at Kværner ble lurt for mange millioner gjennom bruk av falske fakturer. Dobbeltfakturering og falske fakturer fra en tysk leverandør. Det var heldigvis internkontrollen som oppdaget det, men det har pågått lenge uten at det ble oppdaget. Og en måte å unngå sånne, at du godtar dobbeltfakturering eller godtar falsk faktura, det er nettopp det at du tar vare på pakkseddelen, og så stifter du den sammen med inngående faktura, og når det da kommer en falsk faktura, så har du ingen pakkseddel, og da avslører du forholdet. Det er ikke like lett på alt da, det er ikke like lett på en tjeneste. Slik at hvis det kommer for eksempel da, en dobbeltfakturering av et kurs det har vært på, så kan jo, det er litt vanskelig å si at ja, men den har vi mottatt før. Men er det andre måter på en måte å avdekke sånn dobbeltfakturering på? Ja? Jeg tenker bare, man har altså, referanse på fakturer om hvem det gjelder, hvem som har ja. Det. Ja, og det er klart at de fleste, nå vil det jo også ofte på sånne kurs, for eksempel kurs, da vil det fremgå sånn navnet på kursdeltaker, for eksempel. Ja, men det er klart at jo, altså det er jo sjekk, virkelig grundig sjekk av innholdet på fakturene da. Ja, jeg tenker, altså hvis du har den som har bestilt det, så må du ha 2 signaturer, den som har bestilt det. Ja. Ja, det er korrekt. Er det andre måter? Ja, det er en viktig måte. Er det andre måter å liksom sjekke sånne ting på? Avdekke sånne ting? Ja. Sjekke hvordan faktura som kommer før leverandøren. Ja, du kan gå inn. Ja, leverandøren der var inne på noe sentralt. Du kan gå inn på leverandøreskontoen, og så se på posteringene der. Er det beløp som gjentar seg? Sant? Ofte du kan avdekke, og det er jo egentlig analytisk revisjon. Og sånn, jeg kaller det sånn reviewing, eller bare at du skanner, altså, ikke skanner, men på en måte screener på en måte over da, ja. Hvis du har en sånn dobbeltfakturering, og du ser på en leverandørskontroll, du ser det ganske fort da, hvis det er dobbeltfakturering. Ja. Ja, det har vært mange tilfeller av det. Eller, ja, eller at de har laget seg en ny faktura, men som kanskje er falsk. Altså, ja, som er falsk. Ja, ja. Okay, ja. Men det kan være, men det var, altså, i tilfellet med Kværner da, så var det dobbeltfakturering og falske fakturer var begge deler. Så de var tydeligvis bevisst. Altså. Leverandøren der spekulerte jo på det her da. Og det gikk lang tid før det ble oppdaget. Men jeg tror det ble oppdaget blant annet på en måte at du ser, men her er samme beløp 2 ganger. Men problemet var jo til for eksempel på husleie, så har du samme beløp 12 ganger. Sant? Så det kan jo være sånne tilfeller. Hvis du har repeterende bestillinger, så kan det være at du ikke avdekker.
det är ofta sån du ska ha god kontroll ofta sån på att ting alltså när det är såna lika ting ska ha god kontroll på att jag satt avstånd från den ting själv. Jag satt med radion så hade sån fast upp alltså fast månatlig belopp då. Så liksom skulle vi passa på liksom att det var liksom betalt månatligt och husker jeg hadde en leieboer en gang som han prøvde liksom å snikse unna siste leie han liksom for at han trodde at de var slø på om jeg hadde annet betalt eller ikke. Men han måtte betale. Ja. Takk til mora, jeg. Men det var, jeg tror han liksom prøvde liksom tenkte at han har ikke kontroll han på hvor mye, at de ikke har kontroll, men du må følge opp sånne ting, altså. Men det er viktig for at det altså det begås jo selvsagt ubevisste feil, men det er også mange tilfeller av bevisste feil, da. Og det var jo Kværner tilfelle på. Ja, ska bara ta lite andra alltså den viktigaste här är ju den som sitter med kärnkontrollen här, det är ju hans signatur, han som godkänner för bokföring. Med signaturen här och som godkänner att det här blir bokfört. Och den som bokför det att han pass alltså att han godtar kun rutinmässig. Rutinmässig bokföring. Det som skedde da, altså det som ofte skjer sikkert på der nå på Aker Brygge og dette som skjedde i Kystverket. Det var jo det at sant, det den som sitter med signaturen da, sender fra sitt eget private firma inngående faktura og signerer, sant? Så det klart at den som har en sånn signatur har en innmari tillit. Og da det klart at det er vanskelig kanskje å fange opp da, men altså på en eller annen måte hvis det inngås et eller annet som altså det er altså hvordan kunne dette vært unngått? Jo, det er jo sannsynligvis ved å involvere to personer da. Sant? Det gylne middel når det gjelder internkontroll, det er arbeidsdeling. Så det er klart at hvis for eksempel alle kontrakter med en leverandør skulle vært signert av to personer, så ville jo det kanskje vært avdekket der at han har inngått et kontrakt med sitt eget firma alene. Men jeg vet ikke altså, hvordan det skjedde, men det var i hvert fall sånn han hadde gjort det, tydeligvis da. Ok, og så den er viktig, og så er det viktig at det kun godkjente inngående faktura som bokføres. Men jeg har også tatt med et par andre tilfeller her da, og det går på punkt 1, nok en gang på arbeidsdeling. Bestilling avskilt fra godkjenning av inngående faktura, altså en annen som bestiller enn den som godkjenner. I Drammen kommune for mange år siden, altså apropos det som undergraver arbeidsdeling er jo kameraderi. Hvis to stykker rotter seg sammen, så kan jo de undergrave hele greia. Men det kan også være hvis en hos leverandøren og en hos selskapet har kamerater, så kan det også undergrave. Og et eksempel fra Drammen kommune, da, det var jo en sånn leverandør av forskjellig sånn utstyr til hage og altså til anleggsarbeid da, som han fikk faktura på spader hele tiden. Han hadde en kompis hos leverandøren som tok også ut en privat gressklipper og en privat snøfreser og så fikk en spesifikasjon på spader. Skjønner dere? Slik at regningen ble sendt til kommunen, Drammen kommune, og fakturaen sto på spader. Her kommer det morsomt. Det er til å få spader av. Ja, dere tok ikke. Nei. Ok. Men i alle fall, det er klart, hvordan kunne det vært oppdaget i Drammen kommune? Jo, det er kanskje noen burde ha reagert på et av spadeforbruket. Sant? Budsjett. Og budsjettkontroll er jo en måte å avdekke sånne ting på. At du har god budsjettkontroll. Så det er viktig. Delingen er slik at ikke en sitter og bestiller og godkjenner private ting. Jeg bestiller en ny mobiltelefon, eller nytt et eller annet, og så sitter jeg også og godkjenner bestillingen. Så det bør være arbeidsdeling der. Kontrollere om vi benytter beste leverandør, kjøper korrekt kvalitet, oppnår maksimal rabatt. Jeg bruker å si at det ikke er vits å kjøpe en Mercedes-del til en Lada. Jeg håper at ingen av her har Lada. Altså, du bør ikke kjøpe en bedre kvalitet enn det du trenger. Det er også viktig. Du gjør aldri produktet bedre enn det dårligste, svakeste leddet. Mottak kvantum kontrolleres mot pakkseddel, som attesteres av, og det er oppfylt her da. Pakkseddel kontrolleres mot bestillingsseddel. Hvorfor det? Hvorfor er det viktig også å sjekke pakkseddel mot bestillingen? Ja, og hvorfor er det viktig?
Du vet at du har fått det du har bestilt. Hva hvis du for eksempel har bestilt 100, så mottar du bare 80. Og så trenger du 20 hver dag, og så plutselig så har du ikke nok den femte dagen. Sant? Det kan medføre, det, ofte det kan medføre problemer med produksjonen. Og det er klart, ja. Og du vil jo da også på en måte ha fortsatt innen bestilling en restbestilling. Ofte så takler det sånne ting, men det er viktig, ja, ofte i mange tilfeller, å sjekke også mot bestilling. Ja, og så kommer det punktet. Registrering av mottatt inngående faktura før de sendes rundt på huset for godkjenning. Apropos den reiseregningen min, husker dere den? Altså den som ble liggende i skuff. En måte å gjøre dette på, den enkle måten er bare å ha en sånn på huseliste. Hvor du, når du sender ut, altså ofte det som skjer er at det går et postmøte, og så skal jo disse inngående fakturer ut i bedriften til godkjenning. Ok? Og det husker jeg når jeg jobbet på Jordan, så hadde de da en sånn på huseliste, som de skrev jo faktisk manuelt den gangen, da var ikke kommet så vidt i Excel og sånn, eller noe sånt, det var ikke mye data. Så de hadde bare, og det av og til fortsatt mange, så sverget til sånne manuelle, håndskrevne ting. Men de bare, jo, de skrev opp inn i en sånn bok, hvor fakturaen var gått, hvem som hadde den, altså leverandør og beløp, og gjerne det, frist, betalingsfrist, og så hvem som hadde fått den til godkjenning. Og når han kom tilbake, så bare strekte han ut. Og innmari enkel system det. Altså en sånn på huseliste. Hvorfor er det viktig det der? Hvilke regnskapspåstander kan det hjelpe at bli oppfylt? Så må dere tenke. Hvilke regnskapspåstander kan en sånn god sånn rutine være med på å oppfylle? Eventuelt hvilke regnskapspåstander kan en dårlig rutine true? Ja. Ja. Ja, og hvilken regnskapspåstand er da trua? Ja, nå har jeg strøket vekk da, men FGP FEV. Kan det plutselig bli feil periodisering? For eksempel hvis det kom inn en del sånn i desember, som fortsatt ligger ute der nå. Og hvis det er store da, som fortsatt er, så bør vi kanskje sjekke hvor blir det av en. Skulle den være med i år, eller skulle den være med i neste år? Den MI for eksempel, som vi måtte rekonstruere, hvis det her var, nå var ikke det rundt nyttår, tror jeg, men da ville jo regnskapet til høgskolen bli feil, for den reisekostnaden som manglet. Men det kan også gå på fullstendighet, sant? At du får med deg alt som skulle vært der. Hvis for eksempel jeg ikke hadde reagert da, eller altså, Så vi har jo en faktura som lukker enda, han har sagt. Eller i hvert fall så hadde jeg kanskje aldri fått den utbetalt. Men det er både periodisering og det fullstendighet som kan bedres ved hjelp av en sånn rutine. For da kan jo revisor bare ta utgangspunktet igjen der da. En vanlig måte å gjøre det på i store bedrifter. Det er at når du mottar en inngående faktura, så tar du en sånn speilkonto. Speilkonto. Og så det du gjør da, det er at når du bokfører en, så bokfører du kredit leverandørgjeld, men så bokfører du bare på en speilkonto. Der. Speilkonto leverandørgjeld. Så når den går ut på huset, så står den der, og så kommer den tilbake godkjent. Ja, da tar du kostnadsføren på varekjøp eller annen konto. Når den er ferdig godkjent, da går den ut herfra, og det, altså det her er på en måte 1 ved mottak, jeg kan godt skrive M da for mottak der, og så ved bokføring, eller belastning da. Belastning, så tar den ut derfra, og kostnadsføren på en korrekte konto. Hva er den speilkontoen for dere da egentlig? Ja, men det er jo egentlig på huselista, sant? Sant? Det er jo egentlig det samme. For dem som ligger der, er jo dem som fortsatt er ute på huset. Ja. Hvor ofte går en revisor igjen? En sånn rutine? Nei, det er jo et godt spørsmål, da.
Ja. Ja. Mm. Ja da, det er helt sant det også. Nei, altså hvor ofte, du kan si at når det kommer en ny revisor inn da, så vil jo han måtte sette seg inn i rutinene. Og du kan si, det beste tilfellet så har jo da selskapet allerede gjort det her, utarbeidet den her, og han kan ta utgangspunkt igjen. Ofte se svakhet av sånne ting da. Tidligere, så på Økka faktisk var det, ble jo skrevet oppgaver tidligere, og det var den mest typiske oppgaven for økonomistudenter, det var faktisk å gå inn i bedrift, og kartlegge internkontrollen og komme med vurderinger og forbedrings. Og da, jeg var jo veileder på sånne oppgaver, da brukte jeg ofte den her som en sånn tilsvarende som på en måte rettesnor for dem da. Så det er ofte vanlig overtar, altså det beste er at selskapet selv har gjort det, og så kan revisor på en måte gå gjennom etterpå. Hvis det ikke, så vil nok revisor lage seg en eller annen sånn kartlegging, beskrive seg selv. Men det går innmari bølger i hvilken grad man bruker systemkart, det har gått innmari bølger da. Men fordelen er at du får inn meg i god oversikt. Men uansett skal revisor sette sine rutiner. For vi var jo borte i siste gang at når det gjelder internkontroll, så skal du se etter at de har ordnet formuesforvaltningen på en skikkelig måte. Og det inkluderer jo da at de har ordnet varekjøpsrutiner på en god måte. Så du har plikt til å sette inn det. Og så må du etterpå, når du da har satt inn i det, så må du vurdere, skal jeg bruke det her? Eller skal jeg bare gå på substanshandlinger? Så... Nei, men du har rett i at ofte en revisor blir ofte husvarm, sant? Han på en måte ser ikke ting, mens andre med nye øyne kan avdekke. Ja. Nei, det er mange måter at sånne ting avsløres på. Men du ser jo det er jo stadig vekk underslag blir oppdaget, altså. Det skjer jo hele tiden. Ja. Jeg skal bare fortsette på punktene mine her. Dette var den på huslista, sant? Og så var det godkjenning, noteres på pakkselen, den er også tatt. Det beste er jo på en måte at du ikke bare noterer, men at du tar ut pakkselen. Og så står det godkjenning om faktura bør inkludere kontroll av pris og utregning og kvantum attestert på pakkselen. Altså det er innmari viktig å... Dette er en viktig signatur, og det er innmari viktig at den inkluderer fysikk, pris og gjerne også utregning. Nå vil mange reagere på utregning. Ja, men utregning er vel grei, lett vel. Altså, forklart at, ok, har du kjøpt 10 000 stykker til 10 kroner, så blir det 100 000. Hvis det er rundetall, så ser du det enkelt. Men det har vært tilfellet der folk har sagt, det blir pris, kvantum ganger pris, ganger P ganger K, pris ganger kvantum, ganger 1,015, eller noe sånt. Altså, eller, og lite påslag da. Det er ikke ofte, altså, men det er mange som mener også at du bør sjekke utregning. Men det er viktig å sjekke både pris og kvantum. Husk at jeg viste dere det er noe, saken fra Hydro, det er noe faktureringer til Schweiz på 120 i stedet for 100 millioner. Så det er klart at der var det jo egentlig en feil pris da, i henhold til avtale. Nå var jo det avtalt og på en måte vanskelig å avdekke for andre da. Men det er klart at dette med pris er jo viktig at du sjekker at den er i henhold til avtale. Immer viktig, ja. Så den posten der er liksom det sentrale her. Kun inngående faktura som er attestert i henhold til instruks med bokførelse. Og så har jeg som et sånt siste punkt da, som er egentlig litt utenfor her, som gjelder IT. I alle registreringspunkt bør det legges inn kontroller som sikrer korrekt registrering. Har dere vært borte det i regnskapsorganisasjon, kanskje, altså kontroller som sikrer korrekt registrering, for eksempel ekokontroll. Jeg ser på nettbanken nå, ofte, det er sikkert sagt dere før, at når du puncher inn et bankkontonummer, så kommer opp, ikke på privatpersoner, men på alle institusjoner, for eksempel Kemner og sånt, så kommer det opp Molde Kemner-kontor. Og det gjør det også på mange bedrifter, altså offentlige bedrifter, altså AS, så kommer det navnet på den kontoen, slik at du vet at du er på korrekt konto. Det er typisk en ekokontroll, og det er en måte å sikre korrekt registrering på. Vi skal komme litt tilbake til flere når vi skal inn på dette med IT-revisjon. Ja,
altså, du har forskjellige andre måter da, men også oppbygging av kontonummer er en måte å sikre korrekt registrering på. Men det er jo viktig at, at det registreres korrekt, og for eksempel at beløpet er korrekt. Det kan du, ja, vi skal komme tilbake til eksempel da, men la oss si at du kan legge inn sånne bunkesummer, som går på at ok, nå skal du bokføre 20 inngående fakturer, og så summerer du manuelt kronebeløpet på dem, og så ser du at det kronebeløpet stemmer overens, du kan legge det i maskinen også, eller i programmet, at det kronebeløpet stemmer overens med det du har punchet inn i regnskapssystemet. Skjønner dere poenget? Bunkesummer, sikkert en del av det som er borte i forbindelse med bokføring. Altså summere, disse 20 skal til sammen bli bokført, gi det beløpet, og så sjekke at det er samme beløpet ved bokføring. En bunkesumkontroll. Vi skal komme tilbake til detaljene, men i alle sånne registreringspunkt så kan du putte på sånne kontroller. Kommer det som forslag hvis dere skulle få en rutine. Hvor er registreringspunktet her da? Ja, registreringspunktet er ofte sånn merket kontering og bokføring med en sånn som det her. Og det er jo spesielt ved bokføring, men også ved lagerbokføring, så er jo dette typisk et sånt et registreringspunkt. Og så har du også ved betaling da her. Det er også et registrering, altså der du sitter og puncher inn i systemet. Så det er viktig. Ja, det vi så på nå, det var altså en rutine. Og vi har da, hvis vi henter tilbake det vi snakket om sist, så har vi en plikt når det gjelder internkontrollen, nemlig å se etter at formuesforvaltningen er ordnet betryggende måte. Det er litt sånn vagt formulert. Men jeg sa jo til dere at jeg nevnte litt om hva det bør inneholde, hva det å sjekke formuesforvaltningen, om den er betryggende, eller ordnet på en betryggende måte som det står i lova. Så sa jeg at en måte, det som blant annet det burde medføre, det var jo at hver gang det gikk penger ut, så gjelder det for varer og tjenester som ved bedrifter. Og dette vil jo være en typisk som gjelder da for innkjøpsområdet. At du bør sjekke at de har en god rutine på akkurat det der. Men så har du altså muligheten til å rett til å kunne bygge på internkontrollen. Og da heter det altså test av kontrollen, og så står det i ISA 330 så står det revisor skal utforme og utføre test av kontrollen dersom. Og du kan si dersom er jo da hvis kontrollrutiner, kontrollrisikoen er vurdert som lav eller middels, helst lav da. Men du skal alltid ha noen substanskontroller for hver enkelt vesentlig transaksjonsklasse. Sant? Det var jo vi har vært innom før i dag, at den skjer jo ikke i nullpunktet, den skjer litt oppå. Du skal alltid gjennomføre litt substanshandlinger, skulle ha stått der da. Substanshandlinger, stort sett så har jeg fått det med meg nå, men det er fortsatt noen plasser det står igjen. Kontrollprinsipp og kontrollretting har vi akkurat vært innom. Leverandørgjeld, sant? Primær fullstendighet, varekostnad, primært gyldighet. Kontrollretning, fullstendighet fra grunnlag til hovedbok, og gyldighet fra hovedbok til grunnlag. Test av kontroller. Skal vi se om jeg må gi litt ned her. Da sier jeg at det lønnes innledningsvis å danne seg en oversikt over interne kontroller som ikke er med i rutinebeskrivelsen, men som likevel har betydning for regnskapspåstandene. Altså vi må gå på en måte litt over utenom rutinebeskrivelsen. Hvilke kontroller ligger overordnet over rutinene her nå? Man bør skaffe en oversikt over virksomhetens ledelseskontroller og hvordan og i hvilken grad disse fungerer, jamfør punkt 5 over, for eksempel bruttofortjenesten. Dette vil ha betydning for kontrollrisikoen knyttet til gyldighet, periodisering og fullstendighet av varekjøp. Altså det er klart at hvis selskapet har en ledelse som følger opp bruttofortjenesten, så ligger jo ikke det i selve rutina, men det ligger som en sånn overbygning over rutina, og det vil jo da kunne påvirke kontrollrisikoen knyttet til de tre påstandene her. Det lønner seg også å danne et bilde av virksomhetens periodiseringskontroller, det vil si hvor bevisst virksomheten selv er på å oppnå korrekt periodisering rundt årsslutt. Det vil ha betydning for kontrollrisikoen knyttet til periodisering av varekjøp og verdsettes av leverandørgjelda. Dette er innmari forskjellig, men nå vil jeg vel si at hvis regnskapet føres av en regnskapsfører,
Så regnskapsførerne I dag såpass opps på periodisering at de har gjort korrekt periodisering før du kommer inn. Før så var det ofte sånn at du visste at du selv måtte gjøre en rekke periodiseringskontroller, for ofte så hadde regnskapsføreren bare ført etter kontantprinsippet. Og bokført det som var belastet banken, uten å tenke på at det kanskje var en del kostnader som skulle vært med I tillegg. Fjordata. Der oppdaget jo vi nettopp en rekke periodiseringskontroller ved å gå gjennom inngående fakturer I januar, februar, året etterpå. For å sjekke om det som var med der skulle ha vært med på året før. For eksempel denne julebordregningen. Den ble jo bokført I januar, men skulle opplagt være med I desember. Og hvis da selskapet eller regnskapsfører selv innmer bevisst på sånne ting, så går du til dekket bord. Og hvis det ikke, så vet du at her nå, han ikke så opptatt med dette med periodisering. Her må jeg brette opp armene. Og en av mest effektive revisjonshandlingene revisor kan gjøre der da, det å gå gjennom inngående fakturer I bilagspermen året etterpå. Og så står det, det bør også undersøkes om I hvilken grad virksomheten selv innhentet avstemmet kontoutdrag fra sine leverandører. Dette vil ha betydning for kontrollrisikoen knyttet til fullstendighet og verdsettelse av leverandørgjeld, og dermed også gjennom motpartsprinsippet fullstendighet og periodisering av varekjøp. Innmari forskjellig noen er innmari oppstå der, og hele tiden på en måte har kontakt med leverandøren og på en måte avstemme, og noen gjør det ikke. Ja, vi skal ganske fort komme til et eksempel på det. Ganske fort, men jeg bare... Nei, vi kan godt ta det nå forresten. Vi tar det nå, vi. Ja, det passer bra. Hvis dere nå skal se på et ganske sånn utrolig tilfelle fra praksis. Det står på side 10, gjør det vel? Skal se på akkurat det da, liksom effekten av å avstemme mot leverandører. Noen, altså, I de tilfellene hvor, jeg husker for eksempel ofte sånne selskap som datterselskaper av store kjeder og sånn, eller ikke, ja, eller norsk datter da, altså av stort internasjonalt konsern, hadde ofte innmær gode rutiner på dette. Var jævnlig kontakt med leverandøren for å avstemme at ting stemte. Og dokumenterte det. Og da kunne jo du redusere omfanget av leverandørforespørsler selv. Jeg skal ta et tilfelle på det motsatte her. Ganske utrolig, det var en kjedebutikk, altså på en måte en norsk kjede, og så hadde på en måte en stor leverandør. De kjøpte inn via kjeden. Og så kom jeg inn og skulle revidere, og så bruttofortjenesten, altså de kalkulerte varene sine med en avanse på 85%. Det vil si at hvis de kjøpte inn for 100, så skulle en varen prisen I butikk var 185%. Sånn at de plusset på. Og det tilsvarer en bruttofortjeneste, hvis du ikke regner på det, på 46%. Da blir jo bruttofortjenesten blir ikke den 85 da, av 185. Sånn? Det blir jo bruttofortjenesten, 185. Skjønner dere poenget? Kjøper varen for 100, plusset på 85. Det gir en avanse på 85, men det gir en bruttofortjeneste av 85 delt på utsalgspris 185. Og hvis dere regner, så det 46%. På grunn av prisavslag, og har bruttofortjenesten hele tiden ligget hjemme på cirka 45, for du gir jo litt avslag og litt svinn og sånn. Og så plutselig i 2067, da, så gikk den plutselig drastisk ned til 40,3. Lugget på 45 eller mindre hele veien, og så var 40,3. Du gikk da gjennom saldolistelevandøra, og som oppdaget at mellomværmer kjedelevandøra var jo uventet høyt, 130 000, brukte vanligvis å betale kjedelevandøren, hadde ganske strenge betalingsvilkår for den, og måtte betale ganske fort. Det var merkelig at det var så mye leverandørgjeld til den. Innhentet kontoutdrag fra leverandøren, fikk jo dem da til å sende over et kontoutdrag. Og det viser at mellomværende butikkhandel hos dem da, hos leverandøren kunne være 42 000, det vil si 88 250, lavere enn det butikkhandel viste. Sammenlignet transaksjonen med butikkhandel, det viser at en inngående faktura på 70 600 pluss moms, altså til sammen 88 250, feilaktig var bokført to ganger av regnskapsføreren til butikkhandel.
var bare altså rett og slett bare en slumsefeil. Bokførte den samme beløpet to ganger, punchet to ganger. Enkelt oppdaget, sant? Men altså, spørsmålet jo, hadde det vært en våken regnskapsfører, så ville jo han ha fanget opp det. Altså, for det første så ville jo han da ha reagert på bruttofortjenesten. Det er innmari greit å gjøre sånn en rimelighetstest. Er dette sånn noenlunde korrekt? Sjekka bruttofortjenesten. Oi, og så vil han kanskje sjekke liksom, leverandørgjelderhistorien, og så tar han selvsagt kontakt. Det burde han kanskje ha gjort aller først, tatt kontakt med leverandøren, og fått en sånn kontoutdrag, og så vil han ganske fort sett at dette var feil. Er ikke med på måten å tenke på? Og så skjønner jeg på en måte at hvis de selv var flinke til det her, så ville jo dette her vært rettet opp før revisor kom inn. Og derfor er det i mening at den der nå, selv om mange mener at den kun gjelder for store bedrifter, så gjelder jo den der nå revisjonsrisikomodellen vår. Revisjonsrisikomodellen, den gjelder jo også i småbedrifter. Har du en regnskapsfører som er dyktig på å sende ut forespørsler og avstemme leverandørene hele tiden, så kan du si at det er en lav kontrollrisiko, og du trenger ikke å sende ut så mye forespørsler selv. Er det derimot sånn at de ikke gjør det sant, så må jo du sette i gang den prosessen med å sende ut forespørsler og avstemme og sånne ting. Er de gode på å følge opp rutefortjeneste, så er jo risikoen mindre enn hvis de er dårlige. Også i småbedrifter. Ja, jeg har også et annet tilfelle på litt av det samme, men der var det sånn at de hadde, der også var det jo en merkelig høy, eller lav da, bruttofortjeneste. Det skulle være 55, og så var den plutselig 8,7, og det skyldes det at de hadde altså bokført, altså tenk deg at du skal ha en faktura på, du skal få en faktura på 250 000, og så betaler du et forskudd på 100. Sant? Og når du da betaler det siste 150, så skal du da bokføre 150. Men de bokførte både forskuddsbetalinger og hele inngående faktura, og da ble det jo veldig mye, for å si det sånn. Og de ble jo glade, for de hadde jo betalt alt for mye til leverandøren, og det var jo avdekket og fikk jo tilbake pengene og sånn, men det var jo så enkelt å avdekke ved å se at den bruttofortjenesten var merkelig lav da. Ok. Så dette med å, altså, er bare, det er, altså, selvsagt, selve rutinen er viktig, men også sånne overliggende kontroller er viktig. Oppfølging av kundefordringer, beregning av bruttofortjeneste, og generell overvåking. Periseringskontroller generelt. Et spørsmål da når det gjelder test og kontroller. Hvilke kontroller kan velges ut av for test og kontroller? Og hvis vi da går tilbake til rutinebeskrivelsen, så ser vi at det er signaturpunkt. Hvor er det, står det SN for signatur? Hvor har en person vært inne og signert? Signatur ved med bankgiro, det vedrører likvidområdet, omtales der. Signatur for kontrollen mot at det varer mot pakkseddel, mottakskontrollkomment, vedrører lagerområdet, omtales der. På lagerområdet. Den signaturen som er mest relevant for innsynområdet er signatursjefens signatur ved godkjenning av inngående faktura. Og så må vi koble dem til regnskapspåstander. Hvilke regnskapspåstander er det som han er med på å oppfylle, som dekkes? Innkjørssjefen kontroll mot mottatte varer, pakkseddel mottaksdokument, sikre gyldighet av varekjøp, eksistens og forpliktelse for motposten leverandørgjeld. Sant? Ved at han gjør dette, så på en måte bekrefter han gyldighet, eksistens. Gyldighet av varekjøp, eksistens av kundefordringer av leverandør igjen. Innkjørssjefen kontroll av inngående fakturer av pris mot prisliste og for utregning, sikre nøyaktighet for varekjøp og verdsettelse av leverandør igjen. At den er korrekt verdsatt. Spørsmål? Det vi skal gjøre videre, det er å å
Og fortsette å gå litt djupere på substanshandlinger også. Ja, se litt på bruttofordelsberegningene og sånne ting, og hva som ligger i detalj på substanshandlinger. Men da tenkte jeg at dere skal ikke få den her noe midt-team-oppgave. Ja, dere kan få den først. Ja, da bare går jeg av her, så skal dere få midt-team-oppgave. Noe tenker jeg.